Sporten presenteres av Lærvik Ur. Velkommen til Sporten, hvor vi skal ta for oss høydepunktene fra fotballhelga. Har med meg Ferdinand her for å kommentere ting i dag. Vi begynner selvsagt med FK Haugesund, så dessverre tapte 3-2 oppe i Kristiansund. Ja, du, ta oss med inn i hodet ditt den siste minuttet der, når du ser 3-2 målet går inn. Nei, nå det bare Sweet Caroline! Mye tyder på at stemningen var noen knepp høyere i Kristiansund-garderoben enn i bortegarderoben lørdag kveld. Det bekrefter for så vidt også FKHs Kristoffer Welde. Nei, det var langt ifra Sweet Caroline i den garderoben der. Stemningen var betraktelig bedre i KBK-garderoben og hos Christian Mikkelsen. Hvor surt er det når dere leder 2-1 der? Det er 14 minutter igjen, og så skårer de seiersmålet 2 minutter før fulltid. Ja, det er veldig surt. Vi var langt ned etter kampen. Synes vi hadde full kontroll på de ganske lenge. Men så sprekker vi opp, og det er noe vi må jobbe med. For det er litt sånn gjentagende at vi sliter litt mot slutten. Vi klarer ikke å drepe kampene. Men ser vi på prestasjonen deres på lørdag, Kristoffer. Dette må jo være en av de desidert beste bortekampene deres denne sesongen. Ja, jeg koste meg på lørdag, og det var en fantastisk ramme rundt kampen. Bra trøkk. Det var du følte at det var noe ekstra på spill. Det var snakk om en viktig poeng. Prestasjonen vår er helt kanon, egentlig. Men det er synd at ikke vi fire der fremme klarer å få med oss enda flere skåringer. Litt på grunn av annullerte skåringer, og jeg har et par stygge bommer der og litt sånn som det. Så det var veldig synd. Du nevner at du har store sjanser selv. Ja, du har i alle fall 2 store. Er du sånn at du går og irriterer deg etterpå? At hvorfor chipper jeg den? Hvorfor gjorde jeg ikke sånt? Eller er gjort gjort? Altså, gjort er gjort. Og jeg kommer ikke til å chippe neste gang jeg kommer i en sånn situasjon. Så jeg følte jeg hadde full kontroll på den chippen her. Og så ser jeg på en måte komme litt i ubalanse helt i slutten her. Så det ble en litt ufølsom chip, men ja. Du ser jo som en million hvis du setter deg, og så ser du egentlig ut som en dust når du ikke setter deg. Så. Når vi ser på skåringene deres, 2-1-skåringen til Niklas Sandberg. Det er typisk Niklas-skåring for i Perla. Ja, den var fin. Jeg fikk kanskje med meg da, for jeg lå nede. Jeg fikk en alburett i mellomgulvet, men det var en nylig skåring. Det er Niklas trademark det der. Du legger opp den første skåringen, så Benjamin Tiedemann hedde i mål. Det ser ut som offside. Ja, vi får kanskje den med oss da, så går vi egentlig litt i null på det andre. Så ja, sånn sett er det greit, men akkurat i den kampen der så burde dommerne vært litt mer på jobb, fordi det er ganske klare og tydelige situasjoner på hva tid det er offside og hva tid det ikke er offside. Men at vi får en offside-skåring, det er helt greit, men de bør gå et hakk opp det i dommerne der, altså, helt ærlig. Ja, Sondre Liseth har vel 2, så han setter i kassen der. Jeg ser i hvert fall ikke noe gale med den ene. Nei, jeg har ikke sett igjen, for helt ærlig, men det er jo frustrerende å sette 3 i nettet og alle blir avblåst for offside. Og jeg har fått med meg at i hvert fall én ikke er offside, så det er jo jækla frustrerende. Du, Kristoffer, som ser på en episode i andre gang her, du spilte deg vel ikke inn i diskusjonen om å være backup på venstrebekken når du skulle drible deg ut av egen 16 meter der? Ja, så jeg dribler vel kanskje på feil tidspunkt her, men sånn skjer, og ja, kanskje gjør noe med det. Så jeg vet i hvert fall den som kan ikke drible nede der. Men er toget godt nå i forhold til medaljekampen, eller hva tenker dere? Nei, ikke jeg har tatt. Det er jo som Sondre sa i aviser, det vinner med 2 nå, så er vi oppe der igjen. Og det handler jo bare om å bli mer stabile og liksom vinne den der en 3 på rad, som vi aldri klarer. Det er alltid vi vinner 2, og så er det den 3-kampen som ryker vi. Så vi må bare bli bedre på det. Men vi må tørre å snakke oss selv opp der, fordi vi er gode nok. Du, forresten, hvis du hadde stått inn i egen 5-meter, og så hadde du fått servert den der kanonkula av et skudd, så Kristiansund hadde du hevet frem pannen, sånn så tider man jo. Jeg tror ikke han hevet frem pannen, jeg tror han ble truffet av den ballen der. Den ballen der må ha gått i 200 km/t, fordi den suste rett i knotten.
fikk vel en kommentar om Ava der, hvis ikke så tror jeg han har logget ned, så da spratt han opp og så fram med brystkassen og yppet seg litt, så nei, det var en syk blokk av Benji det. Jeg tror Egil som siste skal se det hadde dukket selv, så. Men altså, flyturen hjem til denne kampen her, det er ikke den kjekkeste dere har hatt. Nei, det var jævlig gøy. Oi. Nei, det var grusom. Det er sånn, du føler du fortjener mye mer enn det du får, og så spiller vi som sagt en jækla god kamp, så er det jo, da er det tungt. Ja, en liten forsnakkelse fra Tore på tampen der. Men Tore er en charmør, han ror seg alltid i land. Ja, da, han er en god Haugesundsgutt som kan snakke litt for mye av og til og dumpe litt ut i det, men det går fint. Når det gjelder FK sine medaljekjanser da, Kristoffer og Tore sier at de har slett ikke gitt opp håpet enda. Selvsagt sier de det. Hva sier du? Røykte i og med tapet mot Kristiansund nå på lørdag? Nei, det røyker ikke, men det blir jo betraktelig vanskeligere. Men den eliteserien i år, den er litt uvant. Det skjer mye, både i topp og i bånd, så enda kan alt skje her. Det er et par kamper med seire, så er det plutselig opp og lukter igjen på medalje. Til tross for tapet i Kristiansund på lørdag, var det årets beste bortekamp fra FKH sin side? Det er jo ikke så sterke konkurranse det. Nei, det er ikke det, fordi at de hadde en svak innledning med bortekampene. Men dette her er jo veldig bra. Altså, resultatmessig så er det veldig, veldig uheldig, men prestasjonsmessig så er det en veldig god opplevelse for FK Haugesund. De er solide, de er offensive, de tør. De har en formasjon som begynner å sitte. De tør også å gå ut i 4-2-3-1 på bortebane, i stedet for å være trygge og velge det sikre med 4-3-3. Så jeg synes det var en kjekk utgave av FK Haugesund vi så opp i Kristiansund. Ja, så dermed bør de ikke tykle med denne formasjonen nå, de beholder seg til 4-2-3-1? Ja, men det som er det fine med FK Haugesund sånn som de fremstår nå, det er at de har to formasjoner de behersker veldig bra. Og med bakgrunn av de spillere de har fått inn nå, så kan de jonglere mellom de to her. Og akkurat nå så er 4-2-3-1 det beste for dem, og de fremstår veldig bra. Hvis vi ser litt bort fra FK Haugesund sin plass på tabellen, så jo er komfortabel litt over midten. De fire første plassene, fem første plassene, fra Lillestrøm på femte til Bodø/Glimt på første. Det er bare fire poeng. Utrolig jevnt. Er dette en svakhet for norsk fotball? Burde et lag ha skilt seg kraftig ut? Ja, altså, men nå er det i hvert fall noen samler som skiller seg ut, det er jo en fordel. Men så synes jeg jo Bodø, sånn som de så fremstå mot Viking i går, var veldig solide. Så har du Rosenborg som har begynt å få gang på maskineriet der oppe. Synes det ser litt tynn ut i forhold til troppen. Så har du Molde med sin bredde, som har vært litt uheldige nå de siste. Så det blir et råttere helt inn. Ja, men du tror det blir Bodø? Ja, om det blir Glimt, så de liker å kalle seg, det er jeg litt usikker på. Jeg ser de har litt tøffere program, både i forhold til Europa og så videre. Men for fotballens del så ønsker jeg at Glimt tar det, for det synes jeg fremstår som det beste laget. Men kommer Rosenborg til å stikke av med treneren deres? Det gjenstår å se. Det kan nesten virke litt sånn i forhold til de innkjøpene de har gjort. Så det virker ut som det er en tanke bak det i forhold til at de ønsker mindre yngre spillere og så mer rette spillere inn. Så det så ut som det er et kjør bak kulissen her, så ikke vi helt skjønner. Men jeg tror fort at det kan bli han. Det kan det selvsagt. Vi skal over til Vard i PostNord-ligaen, altså andre divisjon. Vant 2-0 over Øygarden på Haugesund stadion nå i helga. Erling Flottve Myklebust, for ei lykke for Vard å kolla at dette her færøyene eventyret hans gikk i dass. To skåringer nå på lørdag. Ja, for nå begynner han jo å fremstå sånn som han gjorde i sin forrige periode i Vard. Jeg synes han har vært så som så frem til nå. Han har vært litt straffeskåringer, og jeg synes ikke han har vært så heldig og god som han har vært før. Når jeg ser i alle Vard-kamper, og jeg ser det er litt den gamle Erling vi ser igjen nå. Litt mer trøkk i han, litt mer distinkt foran mål, og ikke bare straffemål, men nå begynner han å score spillemål også. Så det er veldig viktig for Vard. Samtidig så Kolla har nok hatt litt mer fokus nå, i og med at det har vært en litt mindre travel periode for avvarsningsdamene. Så det har nok en påvirkning på resultatene til Vard. Uansett, Sævlands store sønn Erling Flottve Myklebust er oppe i 10 skåringer nå, men kunne hatt hat-trick på lørdag. For etter en halvtime så
går vel høyrebekken til Verd, Martin Nordtveit, litt hardt i ryggen på en Øygarden-spiller, men dommeren lar det passere. Og så skårer da Myklebust et nydeligt mål. Men så går altså linjemannen som står 40 meter vekke, han bryter inn i det hele og sier at det var frispark til dommer, og dommeren hører på han. Ja, det var en veldig, veldig spesiell situasjon, og jeg skjønner jo at Verd reagerer på det, fordi at det er jo ikke sånn vi skal ha det, og det er ikke sånn det fungerer. Men det er noe en gang sånn at det er dommeren som bestemmer, og da valgte de merkelig nok å annullere den skåringen. Men det frispark, så Martin Nordtveit var involvert i, det så ut som et greit frispark, så kanskje det var greit til slutt, selv om det var en uvanlig avgjørelse. Dette var den tredje strake seieren til Verd. Men det at de ikke har gjort det bedre enn de har gjort det, vi hadde jo litt forventninger i og med at de gjorde det så bra i fjor. Grunnes til det faktum at de har bare skåret 22 mål denne sesongen på 18 kamper. Verd pleier jo å bøtte inn deg. Ja, klart det. Altså, det er litt som jeg sa innledningsvis her med Erling, at Erling har ikke skåret nok mål i forhold til kamp pleier å gjøre. Nå ligger han litt bak skjema, men nå ser du at han kan komme seg opp igjen der. Så hadde de en tunge periode nå på en liten måned, der det var mye for dem. Det var et tett kampprogram, og når det kommer litt skjevt ut der, spiser det på seg, og så kommer du helt ut. Men nå har de fått fokus igjen, de har fått kolla på plass, mette stedet tydeligvis, og nå er det i god gammeldags Verd sånn som vi kjenner de. Jeg gjør ikke bak og begynner å score fremover, så det kan bli spennende høst for Verd dette her. Ferdig sitt lag, Jerv 1919, de spilte uavgjort i Stavanger mot Brodd i helga, 0-0. Ikke noe høydere av en kamp, og når jeg har sittet på sjansene der, så var det kanskje greit med uavgjort? Ja, vi har jo noen situasjoner som gjør at vi kan ta med oss 3 poeng, men vi er veldig skadeutsatt for tida, ikke uten at vi skal bruke det som en unnskyldning, men det preger oss å ikke ha den rytmen og det faste 11 hele tida. Du fikk rødt kort like før pause. Ja, var det i frustrasjon over at dere ikke fikk det helt til, eller hva skjedde? Nei, det var nok ikke det. Det var nok en overivrig trener på det andre laget som fremprovoserte akkurat den da. Men så blir jeg kanskje litt revet med i forhold til hans engasjement. Så, men den var nok feil dessverre. Men sånn er det jo bare. Jeg er lett å ta. Men må du se neste kamp fra terrassen på Jervhuset da, eller hvordan er reglene? Nei, det vet vi ikke helt ennå da, men vi får se om jeg sitter oppe i pressetribunen med deg der, Knut. Det er fint det jo. Men i og med det 0-0-resultatet, det betyr tross alt 1 poeng. 2 poeng bare, bak lederne Vindbjart. Drømmer dere om det som skjer helt der oppe? Nei, vi gjør nok ikke helt det. Vi har en ambisjon om topp 6, og den står vi inne med. Men hadde jeg hatt alle meg friske, så hadde det vært kjekt også å sitte hvor langt vi kunne nådde i forhold til topp 3, kanskje. Åkra, de møter Madla på Karmøy i morgen, og Åkra har faktisk 2 hengekamper. Så hvis de vinner de 2, så er de faktisk likt med Vindbjart. Det er jo imponerende. Ja, det er kjempebra, og jeg har sagt det før her, Åkra er solide. Det fremstår som et meget godt lag, og spesielt de 11-12 som de har da. Så de rullerer på, så det er veldig spennende å følge Åkra, og det er en fantastisk jobb de har gjort der ute. Vi begynte på topp med FK Haugesund og jobbet oss litt nedover. Nå skal vi jobbe oss litt tilbake igjen til slutt til Obos-ligaen og ta litt tak i kampen mellom Bryne og Start. Bryne på grunn av at det er et par lokale spillere der, og Start på grunn av at det er et par lokale trenere der. Bryne vant 4-2. Det som var kjekt spesielt, det var jo at Sixten Dalen Jensen, sønnen til Kjell Sture Jensen, som for øvrig var på kampen og så på, han fikk spille fra Start for en gang skyld og satt inn 2-0-målet. Ja, det var fantastisk kjekt for Sixten. Sixten er en gutt som jobber hardt og fortjent nok denne sjansen nå, etter Bryne har hatt en tunge høst med mange nederlag. Så det var kjekt for Bryne, og det var kjekt for Sixten at han fikk kampen, og ikke minst skåringen. Din gamle Jerv-elev, Tobias Guddal, Svei Buen, som spiller midtstopper, han kom inn i det 89. minuttet. Sist kamp så spilte han 20 minutter. Har han klart seg greit etter han gikk til Bryne i vinter? Ja, klart. Altså, det å komme fra 3. divisjon til Obos-ligaen, det er en tøff overgang, både treningsmessig og kampmessig. Du kommer ikke bare inn der og spiller, så det er nok en lengre prosess i forhold til Tobias, men han har fått mye mat, og ser han fortsatt for mye mat, og kommer sikkert til å få det fremover, så det skal bli spennende å følge utviklingen hans. Jeg ser de putter han inn når de skal sikre, og når de skal prøve å få en scoring. Så han har i hvert fall en viktig funksjon i det Bryne opplegget som han er inne i nå. Til slutt, din gamle trenerkollega Endre Eide er jo assistenttrener for Etnebuen Sindre Kjelmeland i Start. Etter at de var litt på gang et par runder her for en måned siden, så har de tapt 2 kamper på rad nå vel.
Nå er de to poeng over nedrykkstreken. Kan dette gå skikkelig på rev for dem? Nei, jeg tror ikke det, fordi at nå har de forsterket seg så mye, så kan man nok diskutere om de forsterkningene har vært forsterkninger, men i prinsippet så er de det. Og så er de jo, varierer de jo alt for stor grad i forhold til 3-1 mot Ullensaker og Kisa borte siste gang, og tappa mot Brynäs som ikke har vunnet på 5-6-7-8 kamper. Så det er nok en ujevnhet der som de må rette opp i, fordi at kampprogrammet fremover nå, det er tett. Det er 2 kamper i uka, nesten til sesongslutt i 17 på november. Så her har de en jobb å gjøre, altså. Det neste som skjer av sportslig karakter på TV Haugland, det er i helga, da FK Haugesund tar imot Odd. Og du vet hvordan det er i fotballen. Vinner FK Haugesund da, så er alle optimister igjen. Da er det snakk om medaljer, og dette klarer vi. Ja, men det er det som er litt fint, og det er derfor spilleren synes jeg er offensiv. Og det er like litt den tilnærmingen Jostein har hatt det siste. Altså, vi må tørre å snakke litt, vi må tørre å drømme. Drømmene er gratis, og vi må tørre å snakke om medaljer, vi må tørre å snakke om Europa. For det er det som kommer å gjøre at folk kommer til stadion, det er det som gjør øke interessen for FK Haugesund. Så på søndag skal FK Haugesund knuse, og så enkelt er det bare. Ja, ta turen du også. Takk for at du fulgte oss i sporten i dag. Sporten presenteres av Lærvik Ur.